Chris. Dette er lillebroren min, Georg. Dette er mamma Gris. Og dette er pappa Gris. Pappa Gris. Søledammer. Det regner i dag, så Peppa og Georg kan ikke leke ute. Pappa, det har sluttet å regne. Kan vi gå til å leke nå? Ho, ho. Ja, vel, ut med dere da. Peppa og Georg elsker å hoppe i søledammer. Jeg elsker søledammer. Peppa, når dere hopper i søledammer, er dere nødt til å ha på støvler. Glemte det, mamma. Georg liker også å hoppe i søledammer. Georg, når du hopper i søledammer, må du ha på deg støvler. Peppa liker å passe på lillebroren sin. Georg, nå finner vi flere søledammer. Peppa og Georg har det kjempegøy. Peppa har funnet en liten dam, og Georg har funnet en stor dam. Se, Georg. Der er det en ordentlig stor dam. Georg vil hoppe i den store dammen først. Stopp, Georg. Jeg må undersøke om det er trygt for deg. Bra. Det er trygt for deg. Unnskyld, Georg. Det er bare søla. Peppa og Georg elsker å hoppe i søledammer. Kom igjen, Georg. Det må jeg vise til pappa. Du store min. Pappa, pappa. Gjett hva vi har gjort. La meg tenke. Har dere sett på TV? Nei da, pappa. Har dere akkurat badet? Nei, nei. Jeg har det. Dere har hoppet i søledammer. Ja, pappa. Vi har hoppet i søledammer. Ho, ho. Og sånn som dere ser ut. Å. Ja, ja. Det er jo bare søle. La oss tørke dere før mamma ser all skitten. Pappa, når vi har vasket oss, kan du og mamma bli med å leke da? Ja, vi kan leke i hagen alle sammen. Peppa og Georg har på seg støvlene sine. Mamma og pappa har på seg støvlene sine. Peppa elsker å hoppe opp og ned i søledammer. Alle liker å hoppe opp og ned i søledammer. Oh, pappa Gris, se så skitten du er. Det er bare søla. Peppa Gris. Peppa Gris.